Take it away, Ida. Ja, takk skal du ha, Jostein. Da det, vanligvis det Jostein som styrer skuta for Rad Crew, men akkurat I dag, I og med at vi skal snakke om Star Wars, så det da, blir dette da en sending av den podcasten vi har som heter Rad Crew Neon, som jeg da programleder for. Så da tar jeg kontrollen her I dag. Rad Crew Neon da Radcrew.net sitt populærkulturpodcast, hvor vi snakker om alt mulig bortsett fra spill, fordi det snakker vi om ellers veldig mye på Radcrew. Så da får vi litt pause fra det I Neon, og I dag så det jo Star Wars som blir tema, og vi kan jo ta hele runden først, nå som jeg har introdusert meg selv, Ida, programleder. Med meg I dag så har jeg Inge-Lise. Og Stian. Aron. Og Jostein. Yes! Og vanligvis så pleier vi å ha en liten sånn runde hvor vi snakker litt om hva vi har gjort og hørt og sett I det siste. Tenker vi kan droppe det I denne omgang og bare kjører en ren Star Wars extravaganza. 100% Star Wars. Yes. 100% raw Star Wars blir det her I dag. dette blir faktisk den tredje Star Wars spesialen vi har. Vi hadde en mega Star Wars episode veldig tidlig I Rad Crew Neon sitt rebirth. Og så hadde vi en Neon spesial av Rad Crew. Nei, en Star Wars spesial av Neon. For ikke så lenge siden faktisk. Så nå blir det nok en Star Wars spesial. Jeg tenker litt det vi kan ta fokus på I denne omgang snakke litt grann om Star Wars generelt, men også litt om våre personlige forhold til Star Wars, for jeg vet at vi litt forskjellige kaliber av Star Wars-fans her I dag. Så vi kan ta litt av den runden, og så generelt så blir det vel også litt snakk om våre forventninger til nye Star Wars, som ulmer på horisonten om en drøy måned. Kommer det ny igjen? ja. Jeg har rukt om det. Det kommer 16. desember for de som har fått billetter til den dagen. 18. desember for meg. Men ja, vi vet jo, vi kan jo starte med Stian, som kanskje Rad Crews Star Wars ekspert, eller I hvert fall den som størst Star Wars-renommé I gjengen. Kanskje det, ja. Kanskje det. Nei, hva tenker du bare, hvor det kommer fra? Prate litt om Star Wars, hvor begynte det hele for deg? Det begynte med at jeg fikk et knippe med videokassetter en gang på 90-tallet, en julaften. Og så hadde det egentlig vært litt verre etter det. Star Wars har egentlig vært, det var en ting som var ok, eller det har vært en ting som har vært veldig, veldig bra hva jeg har syntes om det, liksom. Altid vært sånn grei fan av det. Det har alltid vært kult, mye nostalgi. Men så var det I 2012 så ble jeg med en kompis Jazz på Star Wars Celebration I Essen I Tyskland, som Lucasfilm sin eller nå Disney, sin offisielle Star Wars-messe. Så de har hatt nå nesten 10 år på rad. Eller ikke på rad, men de har hatt 10 stykk på drøyt 10 år. Nærmer seg. Og både I Europa og USA, en I Tokyo faktisk. Sist nå I år var de I Anaheim, da var man der også. Men før dette her så hadde det vært kul. Jeg har lest tegneseriene, eller noen av tegneseriene, sett filmene mange ganger, og det har vært en ting, vært relativt stor fan av det. Men først da så gjenføttes på en måte den vanlige fandommen av det, at shit, dette her jo faktisk noe av det kuleste I verden, spør du meg. Måtte du gjennom noen sånn seremoni eller noe? Ja, det involverte 3 geiter og et Jedi-kostyme, men det skal vi ikke gå nærmere på nå.
Nei, ok, nei. Vi tar dette her i morgen. Star Wars spesial. Ja, ja, det blir neste Star Wars spesial. Ja. For det er bound to happen. Spesial. Vi, ja. Jeg tror ikke dette er det siste gang vi snakker om Star Wars. Jeg prøver å få en litt kvær episode. Ja, ja, vi snakket litt om det her tidligere i dag. At jeg tror ikke det eksisterer en Neon-episode hvor ordene Star Wars ikke blir ytret. Mm. Stian har alltid lest en eller annen bok eller en eller annen serie, eller så bare havner vi inn på Star Wars sånn sidetracking. Ja, men så har det jo så å si alltid, vi har det annen hver uke, så er det jo alltid bound til å være en eller annen Star Wars nyhet, i hvert fall nå. De siste årene etter Disney kjøpte de opp, så har de vært så mye mer på med TV-serier og tegneserier og bøker og alt nytt som kommer, så det er jo alltid et eller annet. Ikke sant. Sånn. Og forresten, nå kommer det noe nytt. Ja. Nyhet. Men sånn som det var med Celebration, vi var en vennigjeng som reiste ned. Jeg hadde ingen forventninger. Jeg tenkte, ok, det blir en gjeng med cosplayere der nede som nørder rundt. Go on. Og gjerne noen boder som solgte klassiske tegneserier og sånt. Men det endte jo opp med VR. Altså, det her er jo Comic-Con, bare Star Wars. Og det var sånne paneler hvor de hadde med original crew, original cast og flere av original skuespillere var der. Mark Hamill var der, nice. Carrie Fisher var der. De fleste fra de nye filmene var der. Så å si hele originalcastet utenom Harrison Ford var der. Bombe at han ikke var der. Han var igjen og hjem da. Ja, ja, ja. Ok, men litt kortere tur for han. Ja. Bare hopper inn i propellflyet sitt og så bare sepen inn. Ja. Før han krasjer det da. Ja, dessverre. Men det her var jo drikkult. Shit, du får treffe stjerne og vi hang ut på en bar etterpå med to skuespillere fra filmene, og masse folk har jobbet med filmene og med spillene, og Facebook-vennskap og mye sånt fremtaget. Så det ble litt sånn familie ute av dette på. Og da traff vi på folk fra USA, og fra Tyskland, og fra Frankrike, og fra Australia, og da ble det jo mer sånn fast ting, at nå, man reiser og treffes, og så ble den vennigingen bare større og større og større og større, og mer internasjonal. Så Star Wars er jo hovedkjernen i alt det her, og nå i og med at det kommer nye filmer, altså det kommer jo en ny film hvert år fremover nå, og nye tv-serier, og nye bøker, og nye tegneserier, og masse. God tid å være Star Wars-fan nå, altså. Ja, jeg satt og så mimret litt over det selv, fordi at hvis vi skal ta litt den kaliberen Star Wars-fan jeg er, så er det det. Jeg har egentlig aldri hatt noe særlig interesse av selve Star Wars-universet. Jeg har alltid tenkt at ja, det er en helt ok, kurant science fiction-story. Det er liksom et klassisk eventyr. Men jeg har aldri vært noe sånn her at jeg synes Jedis er kjempekult, og jeg synes liksom. Det har bare vært mer det at jeg oppdaget jo Star Wars utifra min kjærlighet for Indiana Jones. Fordi gjennom mye behind the scenes materialer i Indiana Jones relaterte saker, så dukker George Lucas opp, og så er det masse snakk om Star Wars, og da er det sånn, ja, kanskje må få sett Star Wars da. Og så endte jeg opp med å se Star Wars. Jeg tror vel første gang jeg så originaltrilogien var jeg vel sånn, det var ganske sent, jeg tror jeg var 13-14. Og da var det mer det, jeg var inne i min heftigste sånn filmgeek-periode, og da satte du jo pris på det i form av at det her er veldig bra filmer. Det er godt laget, og det er et stykke filmhistorie da. Så jeg satte litt mer pris på det på den måten, og at jeg generelt er glad i science fiction. Men annet enn det så har det vært sånn alt mulig av Expanded Universe, tegneserier, spill, TV-serier har liksom aldri vært sånn. Jeg har ikke gravitatet mot det fordi det er Star Wars. Men jeg kjenner nå at med all hypen rundt episode 7 og liksom det at det går litt tilbake til å gjøre Star Wars til en spennende historie igjen, og at liksom jeg bare kjenner at pulsen stiger litt grann mer på det å være excited for Star Wars som fenomenet Star Wars, og ikke bare Star Wars som
et stykke filmhistorie. Mm. Så det litt der jeg kommer fra. At, det har bare vært mer det der at jeg accidentally endte opp med Star Wars gjennom Indiana Jones, og så har det bare bygd gjennom videre. Harrison Ford. Ja, litt. selvfølgelig gjennom der også. Men ja, så og man jo på en måte, Star Wars en såpass stor greie at du klarer på en måte ikke å unngå det. Og særlig når du fan generelt av science fiction og gode historiefortellinger og filmer som morsomme å se på, så jo Star Wars noe som faller inn under alle de kategoriene. Ja. Meg? Jeg vel litt mer av en påtvungen Star Wars-fan, jeg. Jeg har en far som var completely obsessed. Endte opp med at broren min hette Luke. Ja. Hadde han fått viljen sin, så hadde jeg hette Leia. Takk Gud for det. Mamma satt ned foten. Men nei, pappa var en massiv Star Wars-fan, og det ble mange filmkvelder der vi satt, og nå skal du se noe, nå skal du se et mesterverk, og jeg var veldig, veldig glad i filmene, for det var jo kvalitetstid med pappa. Og så når de nye filmene kom ut, så pappa var jo på jobb, så da ble det mange timer med meg og mamma og lillebror i kø for å kjøpe billetter til disse premierene. Det var jo også en opplevelse. Ja, faktisk ganske gode minner, for det var mye som skjedde i disse køene. Det var jo ikke bare stå stille, og det var jo mye som skjedde, og mange fortellinger fra folk som hadde vært der i ukesvis, liksom. Så, men nei, ja, det, du finner ikke sant lenger. Nå jo alt bestilt på nett, så jeg savner litt den der køen for å kjøpe kinobilletter. Ja. Det var en opplevelse. Det gjorde vi jo for Ringenes Herre også, det var jo helt fantastisk. Men ja, så jeg med de filmene, og jeg synes jo de også var jo greie. Jeg var jo ganske unge på den tiden. Og så har på en måte hypen min liksom døllet ned litt. Jeg har ikke vært så massiv fan som jeg var før, men nå kjenner jeg liksom, nå så det nye nærmest jeg igjen, så kjenner jeg blir litt gira. Jeg har også en, jeg ikke den som pleier å kjøpe så mye Star Wars ting hvis jeg finner en t-skjort jeg synes morsom. For eksempel The Moods of Darth Vader som jeg har på meg i dag. Så må jo jeg ha det. Jeg synes Stormtrooper ser veldig kul ut, men min aller største kjærlighet er R2-D2, og det kommer aldri til å forandre seg. Jeg har R2-D2 vekk av klokka, mobildeksel, støvsuger til pulten min. Det alt R2-D2. Så jeg har 5 kaffekopper med R2-D2. Og en stormtrooper. Så det er forståelig. Ja, nei, han min sjelevenn, så det, sånn det. Men nei, så jeg glad i Star Wars, men mye mindre nå enn før, men det, jeg tror det kommer til å forandre seg nå. Nå det jo som sagt så sinnssykt mye som skjer. Nå det god tid å være fan, og nå det mye spennende. Mm. Det er en veldig sånn spennende periode i form av det at de som eksisterende fans får liksom, får bare påfyll med mer. De som har vært litt sånn dvale-fans, sånn type deg og meg, så sånn, da kan vi våkne litt igjen. Yeah. Og så får du jo også da en generasjon med nye fans, som kanskje liksom, dette deres første møte med Star Wars. For jeg har jo, dette blir jo på en måte tredje generasjon Star Wars da, for du har originaltrilogien, der har du liksom, og de har fått barn igjen, og da når de fikk barn så kom prequels nu ut, ja. Og nå har du liksom, og de måtte stå i kø. Ikke sant, ikke sant? Og nå har du neste generasjon igjen da, som er veldig spennende å se det at du fortsatt holder liv i Star Wars. Ikke det at det er noe som kommer til å dø ut med det første, men en ting som alltid har vært kult, og det er Star Wars Lego, og det vet jeg Stian er enig i. Ja, det har gått mange timer og mange kroner inn i inn i det. Ja. Star Wars Lego har alltid vært en ting i vårt hus. Jeg tror jeg kanskje det beste samarbeidet mellom to firmaer noensinne. Ja. Å finne ut å kombinere franchiser. Det. Absolutt. Brand synergy. Yes, der fikk du det inn i dagens podcast. Ja, sorry. Du satte deg som et mål for lenge siden at du skulle få en mer brand synergy i podcasten. Mer brand synergy, mer leveraging av brands, og mer, ja, stemmer det? Ja.
Skottland. Enn deg da, Jostein? Hvor din Star Wars... Hater det. Nei, jeg har slitt ut i hvert fall to VHS-bokset av trilogien. Det første... Så jeg oppdaget Star Wars tidlig på 90-tallet gjennom opptak av TV på VHS. Så fikk jeg råd til å kjøpe filmene, og da kjøpte jeg de der pre-1997 VHS-ene som var liksom sånn last time available. Jeg skjønte ikke helt hvorfor det sto det på den tiden, men det var jo fordi de der special editionene var på vei. Som var originale versjonene av filmene, som jeg tror liksom, de er så langt vekk i folks minne nå at jeg tror folk faktisk har glemt de, som, hva som, hvordan de var. For det, de versjonene som sirkulerer nå er jo, har gjennomgått liksom tre forskjellige faser med endringer. Men ja, så jeg har slitt ut to sånne boksett av Special Edition-versjonene. Kjøpte de på DVD. Så jeg har sikkert kjøpt boksett 3 eller 4 ganger av de filmene. Men det har gått liksom fra det å være fan av historien som ble fortalt, og rollefigurerne, og det der mytiske aspektet med det, som jeg er veldig fan av, til å bli fan av også behind-the-scenes-greiene, som er egentlig det jeg brenner mest for nå. Når det gjelder Star Wars, er liksom alt som er i produksjonen av filmene. Det at det kommer fra hodet på en mann, som hadde en idé om å liksom, gjenopplive de filmene han så når han var barn. George Lucas så jo på sånne ting som Flash Gordon kortfilmer og sånt på kino når han var unge. Og så tenkte han liksom, jeg vil lage dette her. Og det, Indiana Jones er akkurat samme tingen. Han ville gjenskape de der eventyrfilmerne som han så på 30-tallet. Nei, som han så når han var ung da. Som var fra 30-tallet. Så fikk han ideen om Star Wars. Det, jeg synes det er veldig fascinerende liksom, at han gjenopplever den typen adventure-film da. Og så er jeg jo veldig fan av komponisten John Williams. Da, han for meg er liksom det som utgjør 50% av interessen min i Star Wars omtrent. For det handler om... For Star Wars er... Så George Lucas selv sier at Star Wars er stumfilmer egentlig. Han har jo et sånt litt rart forhold til dialog og sånn, George Lucas, med han. Men han sier det at det er stumfilmer. Og musikken er det som driver historien fremover like mye som bildene er. Og det er jeg egentlig ganske enig i. Det er mye bra dialog i Star Wars-trilogien, men det føler ofte det har oppstått på grunn av uhell, mer enn planlegging. Men ja, jeg er veldig glad i musikken. Når det gjelder prequelsene, så er jeg litt sånn ambivalent på de. Jeg er ikke, en av de der som er sånn aggressiv hater av de, liksom. De har ting med seg som er ok, men... De mangler noe som de gamle gjorde. Men ja, jeg er fan av Star Wars. Det er kul sånn der sci-fi versjon av Ringenes Herre på en måte. Ja, det er jo hele kjernehistorien i Star Wars er jo sånn erketypisk gammelt eventyr. Du har liksom altså helten som bare kommer fra ingenting, og så har du en damsel in distress. Hun er ikke sånn veldig i distress da, men og så har du den vise gamle mannen, og du har liksom alle disse erketypene da. Du kan til og med sammenligne den magiske ringen fra Ringenes Herre med dødsstjerner, en sirkelform av maktobjekt Ja, ikke sant? Ja. Bygger mye på gjerne. Jeg har glemt hva forfatteren heter, men det var en som skrev en bok som heter... Joseph Campbell, Hero of a Thousand Journeys. Hero with a Thousand Faces, er det? Hero with a Thousand Faces. Og det betyr bare at det han forfatteren snakket om at det var... Alle historier bygger på samme basic myten. Og det er derfor Star Wars ligner på masse andre eventyr. Ikke sant? Alt er en gjenfortelling av samme grunnhistorie. Du har helt som kommer fra fattige kår, eller fra små kår ja. Og skal ut og slå den store, stygge ulven og redde prinsesser. Ja. Det er sånn, basically han kommer fra... Og treffer på hjelpere på veien, og mye sånn som bare går igjen og igjen i alle klassiske eventyr. Men det var en god idé å putte magi inn i science fiction. Og egentlig det som gjør Star Wars litt sånn spesielt, er at det det er ikke science fiction, det er mer fantasy, men det har science fiction uttrykk da. Eller har science fiction klær på seg.
Du merker at det veldig sånn for de som ikke de som litt sånn science fiction sky. Det en veldig vennlig film for de å se. Folk som kanskje tenker det at nei, jeg orker ikke masse sånn space og aliens, og det ikke helt min greie, så det fortsatt den klassiske historien som ligger under som gjør at det blir litt mer mottakelig. Luke Skywalker en sånn arketypisk eventyrhelten. Han det Askeladden, liksom. Altså, det når alt kokes ned til det helt grunne, så det det, og det sånn. Altså, liker du Askeladden, så kan du like så greit like historien til Star Wars. Uttrykket kan være smak og behag, at det er verdensrom og romvesen og sånt, men historien er en enkel, klassisk eventyrhistorie. Are, er siste mann ut på denne lille reisen i våre Star Wars-fan-opplevelser? Ja, jeg... Jeg kom litt sent til Star Wars. Det var søsteren min som introduserte meg til meg. Fordi hun var egentlig bare fan av Star Trek. Ikke så veldig fan av Star Wars, men... Engage! Hun tok meg med på kino for å se episode 5. Hun hadde allerede sett episode 4 uten meg. Og det var den eneste jeg så på kino. Det var den 97-versjonen da. Det var det første jeg så av Star Wars. Så etterpå så fikk jeg tak i... Det er det beste å begynne da. Ja, ja. Det er min beste, favoritt Star Wars film, da. Det er den beste. Ja, det er det. Litt sånn kjipt å bare hoppe midt inn i det, da. Men, ja, men så fikk jeg tak i originaltrilogien på VHS, og så de veldig, veldig mange ganger, og ble superfan. Jeg var ikke så veldig stor fan av prequel-trilogien, da. Jeg synes episode 3 er den beste av de, men jeg synes episode 1 var mye tull i den. Jeg likte podracen veldig godt. Ja, den var kult. Og den siste scenen, slåsskampen mot Darth Maul, er veldig kul. Det er liksom sånne små ting med en som er bare konge, men... Nå kommer Jostein med sitt magnum opus. Det er sterkt å si at jeg liker han. Jeg bare synes at jo mer tid som går, så synes jeg at Star Wars episode 1 er den som holder, som tåler tidens tann av de tre filmene. Og det tror jeg fordi at de brukte mer tradisjonelle teknikker for å lage den. Ja. Folk sier det er fullt av CG og sånn i den. Og ja, det er en del CG i Phantom Menace, men det er like mye modeller og sets og sånn. De bygde liksom masse sets til den filmen. I motsetning til de to neste der det er mye mer CG. Så jeg synes Phantom Menace visuelt sett holder seg best av de. Og så synes jeg at den er en helt ok sånn en eventyrfilm for barn, egentlig. Sånn er, ja, absolutt. Han har sånn tydelig skurk og tydelige helter. Liksom, Qui-Gon Jinn er en veldig kul character, synes jeg. Og problemet til Phantom Menace er at de dreper alle characterene som var bra igjen. For alle dør. Darth Maul dør. Han var... Den beste nye figuren i hele den trilogien. Han var jo helt konge. Dør han i første filmen, så det var smart. Det var jo han nesten ikke med i første filmen. Nei, sant, det var, hypen var jo rundt Darth Maul. Det var det eneste folk snakket om når det kom til filmen. Det var noen nye ikoniske bad guyen. Ja, han var det. Og det fant de jo ut noen år etterpå at shit, det er faktisk etterspørsel etter mer Darth Maul. Så de gjenopplever han jo til Clone Wars TV-serien. Det var en veldig, veldig badass. Fikk mye mer innsyn i hvor han kommer fra, og mye med de heksene som har en sånn pre-Jedi-magi, som faktisk er ting som George Lucas skrev i første utkast til originale Star Wars, som aldri kom med. Det er mange kule ideer som kom med der på hans opprinnelse. Hvis du har en artbok til episode 1, så er det sånn tegning av en sånn Sith-heks. Som de hadde tenkt at Darth Maul skulle være en kvinnelig figur på et stadie. En sånn heks, på en måte. Men Christopher Lee, så mye som jeg liker han, så er han malplassert i de to andre filmene. Han passer ikke inn, synes jeg. Han er Dracula, liksom. Jeg liker han, men jeg synes han er ikke en bra rollefigur. Det er ikke hans feil. For han er kul. Det som også er vel at Phantom Menace lider jo under det presset at alle sier at Phantom Menace skal være den dårligste filmen. Går du på internett, så er det liksom du skal ikke like Phantom Menace. Så man går jo inn med den innstillingen at
den filmen her er dårlig. Podracen, det går ikke an å hate den. Ja. Den er jo kongen som sagt. Det er som Jostein sier, det er en helt OK eventyrfilm. Hvis du ser på det liksom separat fra Star Wars, så er det faktisk en helt OK film å se. Så har han store problemer som er Jar Jar Binks, som er en dystete figur, og så har du den der midi-chlorian-greien og sånt, så det, det er mye tull med han også, men... Ja, det er litt dumt når de tar vekk magien fra The Force. Ja. Ja. Men sånn, når jeg var jo ganske unge når Star Wars, de nye, gikk på kino, da synes jo jeg Jar Jar Binks var jo morsom. Jeg føler han var mer lagt for kids. Han er laget for kids, men du kan jo... C-3PO er morsom både for barn og voksne, på en måte. Så det går an. Men R2-D2 er best. Her er det jeg tror skjedde med Star Wars The Phantom Menace. Følger dere med nå? Det, nei, så den filmen der ser du at George Lucas har kommet på masse nye ideer. Det er masse idérikdom i den filmen. Mange sånne ting som du aldri har sett før. Verdener som du aldri har besøkt før. Så ser du episode 2 og 3. De har en del kule ting i seg, men det de gjør, det jeg tror skjedde med episode 2 og 3 var at responsen var så negativ på Phantom Menace, og der hadde han prøvd så mange nye ting, så tenkte han, ok, fuck it, nå skal jeg bare gi folk det de vil ha i stedet. Masse stormtroopere, masse Jedi, fornøyd nå liksom. Det er de to filmerne for meg. Jeg liksom George Lucas og sier, fuck it, nå skal dere få de tingene dere vil ha, som dere sa på internett liksom. Så ble det jo ikke bra for det da. Eller det ble ikke liksom konge. Det har sin øyeblikk liksom, men... Jeg synes også, altså, det største problemet jeg har med prequelsene er litt det der at... igjen, jeg har jo egentlig aldri hatt noe særlig interesse for å få noe mer ut av Star Wars-universet. Det er ikke sånn at jeg har, etter jeg så originale filmene, så var det sånn, hva er egentlig historien til Darth Vader? Hva er egentlig... Det er ikke sånn at jeg sitter og lurer på de spørsmålene. Og jeg føler at prequelsene gir deg liksom... svar på ting du ikke nødvendigvis trenger å vite. Det tar jo hele mystikken bort fra karakteren Darth Vader. Ja. Det at han bygger C-3PO, det er tullbar. Hvorfor putter de det inn i filmen? Ja, det er... Hvem som lurte på det? For å få en god forklaring for å ha han med videre, er det noe? Men det er i hvert fall... det at du liksom, hvis du ser originaltrilogien etter å ha sett prequels når liksom vet hele backstoryen til Anakin og sånn, så er det, da er Darth Vader plutselig ikke en sånn mørk, mystisk figur lenger. Da er han en stakkars person som liksom har hatt en unfortunate destiny. Ja. Og da får han, det mister hele det skurke-imaget da. Ja, jeg likte han litt bedre uten den bakhistorien faktisk. Ja, ikke sant? Og da... Ville liksom ha litt mer sympati for han. Ja, ja, ja. Ja, men han... Jeg følte... Egentlig Darth Vader er... På mange måter så er han kulest i episode 4, for da er han bare en sånn der... Da er han bare et verktøy for å utføre imperiet sine, sine oppgaver, liksom. Mm. Men det er jo det som George Lucas alltid har ment liksom, for hele Star Wars-sagaen, er jo sagaen om Anakin Skywalker. Yeah. Ja. Alt er det hans historie fra begynnelse til slutt. Jeg bare synes at Luke sin saga er mer interessant. Ja, yeah. Men kanskje det blir nå den neste, altså det blir en overlapping med episode 4, 5 og 6, og at det fortsetter i 7, 8 og 9. For det, liksom, det blir hans avslutning. Luke er Frodo, og så Vader er på en måte Bilbo, begge satt. Så det er, Luke, det er Frodo som har den beste historien. Ja. Ja. Men det er jo på grunn av dette da, så har jo fans på internett funnet ut den beste måten å se filmene på, som de kaller for machete-rekkefølgen. Det er tullbar. Som er en machete-rekkefølgen? Ja, en helt... Og jeg har sett den rekkefølgen. For folk som ikke har sett det før, så det er den beste måten å se det på. Hvis du skal se alle seks filmene. Men jeg liker filmene. Phantom Menace. Like hvordan er den rekkefølgen? Jeg trodde machete gjør det å fjerne Phantom Menace. Nei, ok. Phantom Menace er valgfritt. Ja, for da beholder... Du ser episode 4. Begynner på 4-en. Ser du femmen? Da får du den overraskelsen, nei, Darth Vader er faren til Luke. Spoilers. Og så klipper du tilbake til episode 1, 2 og 3. Da får du bak historien til Darth Vader. Så avslutter du med episode 6. Ah, okay, det gir mening. Ja. Det gir mening. Men, ja. For da begynner du å se prequel, så ser du de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da avslører du hele greia med at Darth Vader er Anakin Skywalker, og hele mystikken der forsvinner. Men det er for så vidt en god
backstory å ha inn i Return of the Jedi, for der er det jo liksom... Det på en måte en flashback som var ja. På den mindre. Ja, og det også hvis du ser, ser de altså, kronologisk, altså 4, 5, 6, 1, 2, 3, da slutter du på en sånn... En sånn... Det skal... Du mangler en fortsettelse her. Ja. Det, Jedi har en fin slutt med Ewok-synging og dansing og slutt. Og så, og that's it. Du venter ikke på noe mer. Da har de tatt den store stygge, og alle hjerter gleder seg, og alt er konge. Og helten får prinsesser, og den ene helten får prinsesser. Ja. Vil jo jeg helst se en gammel utgave, for jeg liker ikke å se Hayden Christensen der på slutt. Nei, ja. Det er superdustet. Et av mange feilsteg. Ewan McGregor, han er vel... Er ikke han også det? Nei, glem det. Hvem var det? Alec Guinness. Liam Neeson. Nei, han er ikke med, heldigvis. Det hadde heller ikke passet. Det er Yoda, Alec Guinness og... Hayden Christensen. Ja. Jeg følte de hadde klippet inn en annen. Nei. Men Return of the Jedi. Da har lagt en ny fanart med Qui-Gon og... Sikkert dere er glad for å være, men Hayden Christensen, go home. Ja, jeg vil ikke ha det. Stakka. Det er ikke hans feil heller på en måte, altså... At han måtte gjøre, eller han kunne jo valgt å ikke ta rollen selvfølgelig. Men Return of the Jedi, det kan vi snakke litt om hvor bra den filmen er. Ja. For den er konge. Den er kjempebra. Og undervurdert. Fordi alle, det er en av de filmene som det blir kult å hate litt grann. Sånn. Det er kult å si at, ah man, Ewokene suger og alt det der. What? Og det tror jeg, vet du hva, er en teori på hvor det begynte? Og det tror jeg begynte Kjører, i den... Kjører vi just en konspirasjonsteori-tog igjen. Ja, du kan spore det tilbake til filmen Clerks. What? Der han Randall og han... Tycho. Dante. Dante, ja. You know what your problem is, Dante? Nei, men de driver og diskuterer det, Ewokene og dødstjerner og alt det der. Jeg tror det er der det kommer fra. At folk diskuterer det at... Return of the Jedi, at Rebels egentlig er the bad guys der, fordi at når de sprenger den uferdige dødstjernen, så tenker de at siden dødstjernen var under construction, så må det jo ha vært independent contractors og sånt som har vært tatt med. Så da var det masse uskyldige mennesker som døde. Det er ikke en military target enda. Liksom. Ja, ikke sant? Han sier sånn at det er masse sånn folk som jobber der og har kone og barn hjemme, og sånn, så kommer det masse sånn der... masse venstre-ekstreme militanter og så sprenger hele greia. Det er liksom det de sa. Veldig bra skrevet den scenen. Det er fantastisk, men jeg tror det var med på å gjøre det kult å ikke like Return of the Jedi. Ja, godt mulig. Men den filmen er konge. Jeg har nesten ingenting å utsette på den filmen. Den er fantastisk. Og, men det skal da sies at det er ingenting å utsette på originalversjonen av den. Nei. Ja. For Blu-ray eller 1997 eller generelt alle de andre versjonene av den inneholder mye tvilsomt. Ja, du bytter ut etter din beste musikknummer, blant annet. Bytter du ut med tidenes mest cheesy og forferdelige musikknummer, som jeg klarer nesten ikke å se den. Det er den der Joe Cocker Alien og hun har Side Snoodles. Ja. Men i stedet for å synge klassikeren Lapp di Nekk, så har de byttet ut med en sånn annen sang. Den heter Jedi Rock. Jedi Rock. Ja. Det er forferdelig. Tulletøys. Ikke bra. Nei, men det er kjempedårlig CG. Ja. Bullshit. Ja, og det, problemet med de 97-endringene nå, er jo at de ser drit ut. Ja. For det er laget på, i 97, liksom. Se på andre computergenererte ting fra 97. Ser det ut som det? Det ser ut som det er fra 97. Men det var vel i 2004-utgaven de da til det, var det skjønner? Nei, det var 97. Jeg så det på kino. Du ser liksom CG-dinosaurene i Jurassic Park som kom ut i 93. Ser bedre ut enn CG-en i 97-versjonen. Og så fikk han George Lucas, og jeg fikk det for seg at hvis det var noe tomrom i en scene, så bare, nei, det står jo ingen der. Putt noen der. Hvorfor er det ikke en alien der? Putt den der. Vi har ikke flere aliens, jeg har lagd noen nye. Altså. Ja, han gikk går og ser på... Har du sett denne dokumentaren om The Phantom Menace? The People vs. George Lucas? Nei, dokumentaren behind the scenes laget av filmen. Okay. Der de liksom har masse sånn alien-design på veggen som han skal godkjenne.
Så kommer han inn I rommet og så bare liksom så tegner han på liksom ødelegger de liksom. Men ja, nei, men vi har ikke måte du, faktum da, vi har ikke noe aliens, ah, ja, hiv E.T. inn der. Ja, det jo E.T. i Phantom Menace. Morsomt i E.T. Halloween-scenen, så går jo E.T. forbi en kid som kledd seg Yoda, han peker på han og sier hjem. Det var han og Spielberg jo best buds. Ja, ja. Og de har jo hjulpet hverandre frem og tilbake I alle de filmene, så det sånn. Ja, homages frem og tilbake, det veldig kult. Og han har jo tonn med Star Wars-leketøy, han Elliot. Når jeg så, la merke til E.T. når jeg først så en av de tidligere gangene jeg så han, I lost my shit. Jeg bare, holy crap, det ja, det ganske kul. E.T. Kul easter egg. Ja. Veldig kul. Var veldig stor E.T.-fan, så kid. Ja. Men, kanskje du ikke tatt en runde på hva som favorittfilmerne til alle? Ja, det jo et det evige Star Wars-spørsmålet jo hvilken den beste. Jeg personlig, hver gang jeg svarer på dette spørsmålet, så må jeg gi to svar. Og det fordi min personlige favoritt A New Hope. Litt fordi det på en måte, det var der jeg, det var den første Star Wars-filmen sånn som jeg så når jeg gikk, liksom gikk inn for at nå skal jeg sette meg inn I Star Wars. Første Star Wars-filmen jeg noen gang så var Empire Strikes Back, men da var det bare sånn, følte ikke helt med. Men A New Hope min personlige favoritt. Jeg synes den har hele den der klassiske historien. Det en veldig fin sånn OK standalone-film. Men jeg synes den beste Star Wars-filmen Empire Strikes Back. Rett og slett fordi den helt fantastisk. Så der Empire Strikes Back egentlig svaret mitt, men jeg må alltid bare nevne det at personlig så foretrekker jeg A New Hope. Jeg har omtrent nøyaktig samme svar. Ja, jeg også. Empire Strikes Back den... Kort runde. Ja. Det Empire Strikes Back liksom den, det den teknisk og altså, mest vellagde sammen som en film fra begynnelse til slutt. Altså, du tenker dramaturgi, du tenker effekter, du tenker holy shit, øyeblikk. Avsløringer og kampscener og sånn som det. Eller ikke nødvendigvis kampscener, for der har du jo Trench Run I episode 4, som et av de mest ikoniske, eller en av de mest ikoniske scenene I noen film noensinne. Men så har du A New Hope, som har det eventyret, og har bare det tenk bare det her er det første som ble vist av Star Wars, det her introduksjonen til dette universet. Det liksom en helt sånn egen følelse og magi over det, når du sitter og ser på det, så det bare sånn det helt ferskt, fordi når du går inn I Empire Strikes Back, så vet du at det har vært noe tidligere, og du går ikke inn med det med et helt sånn der blank slate. For A New Hope, altså det første gang du ser Luke, det første gang du ser Darth Vader, første gang du ser Han Solo, Chewbacca, R2-D2, C-3PO, første gang Clone Wars ble nevnt, første gang du ser en lightsaber, alt den magien, alt det ikoniske, det her liksom introduksjonen til alt, og litt noe sånn, ok, hvordan fungerer alt det? Hvordan sitter alt det her sammen? Hvordan fungerer dette universet? Alt liksom først her. Alt annet er etablert. Alt annet forutsetter at du har sett noe av det før, at du har noe forkunnskap til det. Så, og dette her jo en noe du kan like lett se som en del av en saga, eller som en film fra begynnelse til slutt. Ja, for den har jo en sånn helt kurant rundslutt. Den har jo, det ingen løse tråder, eller jo, ja, jo, det jo det, men det fungerer helt fint å se på den som en hel sånn standalone film. Nei, for meg, jeg alltid, med trilogier og sånn, det alltid den første filmen jeg sitter igjen med mest kjærlighet for. Du vil jo alltid ha en slutt på historien, men det alltid I begynnelsen så sitter igjen hos meg, sånn som I Ringenes Herre, det jo en start på et eventyr. Du blir kjent med alle, alt det spennende og nytt, og det gjelder jo med Star Wars også. Det liksom det første som skjer, det da du får alt bakgrunnen, og du får ja, starten på eventyret. Starten på magien, og det første du ser, og det om du liker det, så ser du videre, og da jo det starten på et vakkert eventyr for deg. Ja. Hvis du... Ydmyke begynnelser på noe gigantisk. Ja.
Så ja, A New Hope. Ja. Bare er også enig i det. Ja, pretty much. Favoritten min episode 5. Ja. Det, men A New Hope en på andre plass sånn sett. Ja. Ja, Empire Strikes Back er nok den beste. Det det typiske svaret. Mm. Men det den beste. Men det, ja. Og det så kult hvor du ser hvor mye de har lært av, av spesialeffekter og sånn mellom den og den første år. Ja, litt bedre budsjett og sånt også. Ja. Litt bedre budsjett, men det gikk langt over budsjett, og George Lucas ble veldig sint på grunn av det. Han likte ikke det. Det er jo for øvrig også... Hans sine penger, han begynte ut av sin lomme, liksom. Mm. Som Jostein nevner der, filmen ble jo totalt finansiert av George Lucas, så Empire Strikes Back er en indie-film. Det er det. Alle Star Wars-filmer... med unntak av A New Hope er indie-filmer per definisjon. Ja, og det står 20th Century Fox, men de er liksom distributøren. Yep. De har ikke finansiert filmen. Men Empire Strikes Back er kongefilm. Han regissøren Irvin Kershner, han gjorde en veldig god jobb der med å utvide universet og sånn. Og jeg tror ikke han hadde blitt like bra hvis George Lucas hadde regissert han. Og du kan jo si, kona til George Lucas på den tiden, hun redder jo egentlig A New Hope fra å bli litt disaster egentlig, for at de første cuttene av filmen var litt sånn der eller Marshall Lucas og han der edit og han klipperen tok fatt i filmen litt grann og fiksa han opp litt for det var det, du kan sikkert få George Lucas til å si det samme hvis du spør han om det, for det, det var issues med liksom pacinga i den filmen der og første liksom versjonen av han var litt sånn treig og rar liksom. Og den der, men Star Wars var regnet for å være liksom, folk sier at det veldig kjapp klipping og sånn i dagens filmer. Men den A New Hope, den var jo den var jo super kjapp klipping i forhold til andre filmer på den tiden. Ja. Folk sa det var nesten litt mye liksom. Jeg tror det derfor han holder seg ganske godt. Det var før MTV også liksom. At de, for MTV har jo på en måte ødelagt klipping på mange måter. Det høres veldig gammel ut når jeg sier det, men det er liksom sånn, sånn super kjapp klipping liksom. Det skylder litt på MTV for det. Men Return of the Jedi er favoritten min, tror jeg. Ja. Den har den mest følelsesmessige sånn punchen. Og en av de få eksemplene på en trilogi som avsluttes bra, som avsluttes på en tilfredsstillende måte. Da. For det skjer ikke så ofte, synes jeg. Nei. Jeg synes det er veldig kult å se Luke bli den helten han skulle bli. Ja. Og i tillegg så blir jo så klarer han å redde faren sin fra evig liksom fra et sånt evig helvete da. Ja. Han klarer liksom å redeeme faren sin. Og ja, nei, jeg synes det er kongefilm. Jeg vet ikke om det hadde vært bedre hvis Han Solo hadde dødd sånn som egentlig var planen. Om det hadde hjulpet, men det var planen. Ja. Det hadde kanskje... Det hadde gjort episode 7 dårligere i hvert fall. Hvis hadde jeg blitt mindre gira over den første trailersnutten. Det var vel nå i første gang, når jeg så det første snuttet fra traileren, så satt jeg bare der og bare, Star Wars, yay. Og så dukte det opp, spinte jo jeg og hyperventilerer og bare, yes. Han Solo har nesten dødd to ganger. Ja. Han skulle dø i Empire Strikes Back, og han skulle dø i Return of the Jedi. Sånn, unnsluppet to ganger. Jeg tror det er Harrison Ford egentlig som har et ønske om at det hadde... Ja, han var jo ikke noe særlig glad i, og det var litt sånn, ja, ok, spiller i denne filmen, og så... Men jeg tror vi sjekker neste år nok, så gjør han det. Ja, ja. Nei, men det var sånn som han sa på... Han nevnte det på Celebration, han har sagt det i flere intervjuer nå. Han ville absolutt ikke lage flere Star Wars-filmer. Dette var noe han gjorde... i sine yngre dager, det var noe han gjorde på 80-tallet, ferdig med det egentlig, men så fikk han lese manuset i episode 7. Ja. Han har ingenting annet enn superlativer å si. Oi. Konge. Sweet. Ja. Kanskje vi skal inn på det temaet i episode 7? Mm. Ja, det kan vi jo kan vi ta en liten runde med det. Ja. Det er jo, ja, som vi har sagt, ny Star Wars på horisonten, og det har kommet ut alle trailere og teasere og bilder og alt mulig, og generell stemning overalt er
positivt. Ja. Dyreste fanfiction-prosjektet noensinne. Ja. Jeg skal ærlig innrømme at hvis man går... Jeg har en sånn app på mobilen min som sender meg tweets som jeg sendte for et år siden og sånt, sånn at jeg ser mine tidligere utsang. Og nå i det siste så har den gitt meg veldig mye av hva jeg tenkte, for nå begynner det å bli snart et år siden, eller to år siden, eller sånt, da liksom de første par nyhetene om episode 7 kom ut. Så da har jeg fått reaksjonene mine tilbake til meg. Og ting har forandret seg litt siden da. Men jeg husker i starten så var jeg kjempeskeptisk til at J.J. Abrams skulle regissere. Fordi han er en god regissør, og jeg vet at han er en kjempe Star Wars-fan, så det var jo på en måte det som var sånn, ok. Det er derfor jeg kaller det fanfiction. Ja, ikke sant? Det betyr ikke, det er ikke vondt med det. Nei, det er egentlig det motsatte. Nei. Men det som er med J.J. Abrams, det er at det er så veldig opp og ned, om det er bra eller ikke, og i de tilfellene hvor det er sånn, ikke nødvendigvis dårlig, men det som er ikke like bra av det som er bra J.J. Abrams, er sånn, det er litt tvilsomt. Så jeg var litt redd for at noe lignende kunne skje med Star Wars. Og så går man jo selvfølgelig inn med den tanken at se hva som skjedde med prequelsene når de liksom, nå skal vi lage mer Star Wars. Men det er jo ikke samme scenario i det hele tatt da. Nei, jeg skjønner ikke helt den der greia. Åh, men vi er så redd for at den skal være crap liksom. Ja, men det er vel bare litt mer den der at du sitter igjen med en sånn der... Det var det som skjedde forrige gang. Det kan skje igjen. Men nå i det siste så har jo bare på en måte alt som har kommet ut av det er veldig positive ting. Jeg husker første høydaren jeg hadde når jeg liksom var sånn, begynte å bli litt mer positiv til at det kom mer Star Wars, var da de informerte om at det skal bli brukt så mye practical effects som mulig. Og at de gikk litt tilbake til den gamle måten å lage filmene på. Og det synes jeg var veldig artig. Og så var det jo dette, når dette første cast-fotoet kom ut. Da, sort-hvitt bildet når jeg sitter i sofa-sirkelen. Og hvor du har liksom hele original-castet, og du ser, ja, ok, kanskje, kanskje jeg skal hype meg litt for det likevel. Så er det jo gjerne litt slemt å si det, men... egentlig veldig, veldig sant at den største forsikringen vi har for at de neste 6 filmene blir helt fantastiske, er at George Lucas har solgt sin del av alt det her. Ja. Han er skaperen av alt, han har hatt ideene bak alt, men han har forsurnet det hele med å gå lei av det. Han har ikke hatt lyst til å ha noe mer med Star Wars å gjøre. Han vil ha sine egne prosjekter, han vil ikke lenger bli typecaster i en regissør-skaper sammenheng. Du ser jo det hvis du ser det er for øvrig en veldig, veldig bra dokumentar som heter Empire of Dreams. Nesten 3 timer lang dokumentar om bare hele produksjonen av originaltrilogien. Og der er det veldig mye av denne bakhistorien av hvor lei George Lucas var etter faktisk innspillingen av New Hope. Det var da han bare brant seg ut for hver eneste film han har lagt. Det her var litt for mye for meg, og ville jo egentlig bare slutte med det da, og det var jo derfor Empire ble gitt en annen regissør. Og da kan man jo tenke det at hvis han var lei da, så ja. Men så gikk han tilbake for å regissere prequels. Ikke sant? Med varierende hell. Han har mange interessante måter å gjøre ting på, synes jeg, som er verdt å... Han er som blant regissører, så er han kanskje ikke blant de største, men han har sine måter å gjøre ting på, måten han plasserer ting i... skal jeg si det på norsk? Måten han framer ting i kamera. Han er en veldig god filmskaper. Sånn sett, ikke nødvendigvis regissør, men han har veldig god filosofi på veldig mye sånne aspekter av filmen. Han har et godt øye for shots og godt øye for klipping og sånn, egentlig. Han har jo definitivt vært en stor stykke av utviklingen av film til det det har blitt i dag, på en måte. Ja. Eller generelt Star Wars i seg selv er jo et fenomen som har, uten Star Wars ville jo ikke filmindustrien vært der den er i dag. Ja. Det er så mye vi har Star Wars å takke for, ikke bare på han, liksom... Han og Steven Spielberg er de som sørger for... Det er de som... skyld eller fortjeneste, alt dette sånn. At det er sånne storfilmer hver sommer. Ja. Det er de to.
Det de som skapte hele den summer blockbuster-fenomenet. Ja. Ja. Jaws var den første, Jaws. Så kom Star Wars, og så, var det et, så da ble det et fenomen, liksom. Når det sommer, må vi ha ut noen store filmer. Nå ble det sånn at episode 7 den eneste Star Wars-filmen som ikke har kommet ut i mai. Den ble vel dyttet tilbake på grunn av... Han skulle originalt være i mai, men ja. de fikk de dyttet tilbake 6 måneder ja, ja. For å få litt mer tid til det var jo bare så vidt polish. Direkt en år da det. Det er ganske teit men, altså, du lærer jo å bruke den tiden du får altså, ja. De sa de hadde klart det til meg ja. Men de 6 månedene ekstra det, de skal de utnytte det. Til det ja. Absolutt fulle men det, det er vel fortsatt litt igjen før Ja, de har jo ikke gått gull ennå, ja, så det heter. Ja, den er fortsatt, det var jo, det kan vi jo for så vidt nevne, kjempekul nyhet, var jo han, Force for Daniel. Ja. Det var en Star Wars-fan som hadde, han hadde vel kreft i lungene? Lungkreft, ja. Lungkreft, som var veldig ille og uvisst hvor lenge han hadde igjen, og... Da startet hans familie og spredde seg det da videre til Star Wars-fans over hele verden, som startet en kampanje for at han skulle få lov til å se episode 7 så fort som mulig, sånn at han på en måte var garantert å se den hvis det skulle vise seg at på en måte nå var klokka gått ut. Og det ble gjort. J.J. Abrams kom til huset hans, og han har fått sett en unedited versjon av Force Awakens, så det gir oss jo en bekreftelse på at den er ikke ferdig enda. Jeg tipper han 95% ferdig. Ja, ja, det er småpirk som gjenstår, men likevel. Det finnes en cut som fra begynnelse til slutt, liksom. Det, ja, ja. Det ikke, men det for så vidt et kjempekult at det ble gjort. Ja. Ordentlig bra initiativ, og det litt sånn gratis PR. Internett. Ja. Minte meg litt om den filmen Fanboys. Ja. Ja, det er jo det som er plottet i Fanboys. Ja. Så jeg synes det var liksom real life Fanboys. Jeg synes det var kjempesøkt. Det var veldig gøy. De bryter seg inn da. Ja, de bryter seg inn på Skywalk. De fikk heller ikke på William Shatner. Ja. Men... så jeg har sett masse sånne spekulasjoner om Luke Skywalker på internett. Jeg tror all av den spekulasjonen er bullshit. Jeg tror ikke Luke Skywalker er... Dette er ikke spoiler, for det er ingen som vet uansett. Det er folk som driver og sier på Twitter og sånn at Luke er bad guy i denne filmen. Det tror jeg ikke på. En ting som er litt interessant med akkurat den teorien, ikke det at jeg tror på det selv heller, men det er et intervju. Jeg husker ikke hvor det fra, men det fra et eller annet tv-show hvor det Mark Hamill og J.J. Abrams. Og så begynner de å snakke om det, sånn der, hvor kult hadde det ikke vært hvis Luke var ond. Og J.J. Abrams snakker om at det liksom er en idé han syntes er veldig kul. Så han har vært inne på tanken, men ja, jeg tror egentlig ikke det. Det får heller bli en fanfiction. Det ville gjort Return of the Jedi til en veldig sånn, skuffende film egentlig da, hvis de endrer på det sånn. Det er sant. Jeg kan godt kjøpe at Luke Skywalker er en Jedi som lever på grenser mellom lys og mørk på en måte, det kan jeg kjøpe. Mm. Ja, for det er det. Det er jo tegnet til i de gamle filmene. Men til syvende og sist er han en god person. Ja. Mm. Det var jo en original slutt på Return of the Jedi som ikke ble filmet, eller som lå i manus, og alt var liksom klart, men det ble nikset av George Lucas. Ja. Og det var det at Luke skulle føle seg ikke bra nok. På slutten. Mm. Han klarte ikke å redde livet til Darth Vader. Og det var mye som gikk tapt, og sånn som det er at han har liksom hele vekten av hele arven etter Jedis. Han er den eneste igjen. Han har alt det på sine skuldre. Og at den originalt skulle enda med altså, John Wayne rier ned i solnedgangen, at han skulle gå ned i solnedgangen, eller stikke gårde, rett og slett, at han skulle forsvinne. Jeg tror jo kanskje, dette er jo ren spekulasjon, og jeg vet ingenting. Men jeg tror kanskje det han har gjort i episode 7, at det derfor han ikke har blitt vist noe særlig for det. Veldig spennende. At han kanskje han har dratt sin vei. For det han er den eneste, og liksom,
han han føler at han han tar en Obi-Wan liksom og, mm, og stikker og går i eksil. Sikkert Dagobah. Kanskje det som er greia er Luke er jo, jeg fikk en sånn revelation akkurat nå. At Luke er jo på en måte Obi-Wan-karakteren i denne filmen. Det vet vi jo ikke, det, men det er jo nei, nei, men vi antar hvis vi, det. Hvis vi spekulerer med det da, at, for vi har jo sett via traileren at det er jo et eller annet uprising som foregår i liksom det nye Empire, eller altså disse nye Stormtrooperne, og du ser at det er et eller annet som foregår der. Kanskje da liksom, de hører jo da legenden om Luke Skywalker og Jediene, og så må de finne Luke, og så finner de han på slutten av filmen, som da leder inn til episode 8. Fordi de må finne han for å liksom være sånn, Jedi er kanskje. The search for Luke. Vår last kanskje. Hope, eller så. Ja. Så nå trenger vi ikke se filmen. Nei, nå vet dere hva som skjer. Det er jo bare spekulasjoner, ja. Ingen som vet noe. Det som er så kult, det er veldig deilig. At nå er ting er jevnt, altså du, samme Star Wars ekspert du var før nå. Så spiller ikke noen rolle. Alle begynner på likt nå. Mm. Det har vært veldig deilig med at de har liksom vært veldig, de har vært veldig flinke til å gi oss info og gi oss liksom sånn, her har du et par screenshots og her har du noen trailere, men vi har ikke fått noe informasjon om liksom, hva er det egentlig som skjer, hva er plottet her. Og det er kjempedeilig å kunne gå inn i en film på den måten. Og uten å måtte liksom ha hørt alle one-linerne i trailerne 1000 millioner ganger, som er standard nå om dagen. Den informasjonsflyten er så perfekt. Har ikke popfilter her i dag. Den er så perfekt regissert av at både J.J. Abrams og Kathleen Kennedy står litt der og sjefen i Lucasfilm. Ja, som har vært partner med Lucas og Spielberg siden Raiders of the Lost Ark. Hun er en av de mektigste kvinnelige kvinner i filmindustrien, Kathleen Kennedy. Perfekte arvtaker etter George Lucas. Det kom ikke godt til noen andre. Hun har vært med siden begynnelsen. Det var egentlig han som ga henne den stafettpinnen da. Ja. Se på alle kreditlistene på alle Spielberg-filmer etter Raiders of the Lost Ark, så finner du henne. Yep. Men at jeg tipper at de har så det og så pinlig nøyaktig lagt ut alle puslespillbetene som vi har fått til nå, med akkurat nok til å bare skape den hypen og bare gjøre oss så gira som vi er. Men samtidig, man har ikke fått noen informasjon av substans. Vi vet at det er bad guys, vi vet at det er et imperie i hermetegn, det er stormtroopere, men surprise, surprise, det har det alltid vært. Ja. Det, design går igjen og igjen og igjen og igjen. Det ser vi fra Clone Wars, det ser vi i, det har gått igjen i spill som Knights of the Old Republic, som foregår 5000 år før alt det her. Design elementer går igjen i generasjoner til generasjoner til generasjoner. Du har sett den der plakaten, sant? Den offisielle plakaten. Der er det jo sånn der det er sånn objekt på den som ser ut som Unicron fra Transformers-filmen. Den store kula. Den tredje dødsstjerne. Ser ut som dødsstjerne på den plakaten. Jeg vet ikke hva det er for noe, men det ser ut som Unicron fra Transformers. Det gjør det. Sikkert er stemmen til Orson Welles. Ja. Som er død nær Orson Welles. Det er egentlig, hvis du vet det at han, du ser Transformers The Movie og så vet du at han døde liksom rett etterpå, så hører du det på en måte i stemmen, altså det er så trist. Men ja, han er bra film å gå ut på, Transformers The Movie. Da snakker jeg ikke om den fra 2004-2005 eller noe. Det er ikke noe Michael Bay-film, det her animasjonsfilm 86. 86, ja, stemmer. Nice. Men den stjeler jo fra Star Wars som bare pokker da, den filmen. Men holy shit, det er en fantastisk film. Ja, den er kul. Den er kul. En titellåt som er legendarisk. Ja. You got the touch. Touch. Der har de jo basically dødsstjerne som driver og fly rundt i den filmen der. Det er nesten sånn du kan saksøke de for. Men ja. Han er skurken da, han er, som spilles av han Adam Driver. Er han kjent fra før, eller han er Adam Driver? Han er fra Girls.
For å trekke... de som kjenner han, kjenner til han. Kjenner ja, til jeg girls. Kjente han jo når jeg så at det faktisk var han som var med i filmen, så var jeg sånn, å ja, de dette kan bli spennende. De må ha noe som appellerer til alle Tumblr-brukerne. Men det er jo en ting som er veldig, veldig flott som de gjør nå, som de også gjorde med originaltrilogien, at de velger relativt ukjente skuespillere. Ja, ja. John Boyega har spilt i den Attack on the Block. Ja, stemmer det. Sci-fi, sære sci-fi-film. Men altså, Daisy Ridley, ikke kjent for noe som helst. Adam Driver, TV-serie, ikke helt. Det var akkurat det riktige å gjøre. Det er akkurat så Mark Hamill og Carrie Fisher var nobodies de også, omtrent. Harrison Ford var så å si bare kjent fra American Graffiti. Ja. Nok en Lucas-film. Ja, og... jeg vet ikke om han liksom, jeg vet ikke en gang om Harrison Ford hadde bestemt seg for at han skulle være skuespiller fast heller. Nei, han var jo set, eller var jo tømmermann. Jobbet på filmset og sånn med å snekre. Men Harrison Ford altså, hvis det var en ting som manglet fra prequelene liksom, så er det en sånn type som han, for at han er... en scoundrels med. Han er den, ja, du liker scoundrels, Sten. Jeg elsker scoundrels. Trenger flere scoundrels ja, i livet ditt. Det mangler, ja, det mangler en Lando, en Solo. Det var det kun, det du kan si, altså prequels har kun de to motpolene. De har kun Jedi og Sith. Ja. Det er ingenting imellom. Du har ikke folket i hermetegn. Ja. Han Solo var en legendarisk rollfigur. Han er en sånn cowboy egentlig, sånn western western-inspirert rollfigur. Men Harrison Ford er en undervurdert skuespiller, for hvis du ser hvordan han oppfører seg i intervjuer og sånn, så er han sånn grumpy. han virker sånn driter i alt som skjer rundt han. Men i filmer så har han en sånn evne til å bare skru på sånn filmstjerne-sjarm sånn en gang liksom. Og da er han en helt annen person. Tenk med Indiana Jones, jeg da. Ja, men Han Solo er jo masse charm liksom, og karisma. Og, men han er også undervurdert i fysiske skuespillet sitt. Ja, ja. Når du ser hvor god han er til å bli banket opp og sånn. Ja. Og får det, til å virke troverdig at det gjør vondt og sånne ting. Han er syk, ja, han er syk god på det, og Indiana Jones også. Du føler med han liksom når det skjer ting med han. Han er konge, og det blir så kult å se han i en sånn stor film igjen. For han har... tusen takk. Han har vært savnet i sånne store filmer. Og han har ikke gjort de beste valgene i filmer på 2000-årene. På 90-tallet så hadde han noen sånne filmer der han var en sånn der streng... mann, på en måte. Og sånn der, så gikk rundt og pekte på folk. Yeah. Air Force One. Yes. Get off my plane! Og jeg digger det. Den filmen er kong i. Air Force One er kong. Men jeg likte den fasen av karrieren. Altså. Yeah. Men 2000-årene, så... Nei. Da var det ikke så mye spennende. Men det er jo sånn som så, han har nevnt selv og i intervjuer med hvordan han oppfører seg i real life kontra... Du ser veldig mye i intervjuer at han er der også, kan han skru på den knappen sin. Ja, ja. Så det er spesielt i det legendariske Letterman... Eller var det Letterman eller Conan O'Brien? Hvor Chewbacca reiser seg opp i publikum, og så... Ja. Plutselig ser han sånn... That's my wife, snakket han. Men han har jo sagt det selv at han har jo slitt veldig lenge med sosial angst og... Ja. Det å stå foran crowds, eller foran folkemengder og sånt, du ser med en gang han er Harrison Ford, og ikke en rollefigur i et intervju, så er han veldig sånn, nå snakker jeg veldig med korte og enstavelseste ord, og er veldig tilbake, so what are we doing here? Og er veldig der, men du merker med en gang han får en trigger, det er et eller annet som trigger at han kan kjøre en rollefigur, eller kjøre... Et eller annet stønt, da er det bare sånn, så er han 5 meter høye og eier hele rommet. Men med en gang det er Harrison Ford igjen, da er det greit. Så han er en legendarisk skuespiller som kanskje får den kredden han fortjener en eller annen gang. Men han får jo masse kredd, altså, han har jo vært en av de best betalte stjernerne. Han er ikke det nå lenger, men han har vært det.
Och han men liksom han kommer att gå in i historien som en av de sista stora Hollywood-stjärnorna för jag tror den tiden är förbi. Mm. Jag tror att vi vill se fler som han. För nu har du Hollywood är inte det samma som det var för det du har media är så fragmenterat nu. Mm. YouTube och Vimeo. Nej, vet jag. Jag kommer inte på fler. Twitch. Ja. Och Tumblr. Ja, MySpace. MySpace MSN Messenger. Ja. Blink. IRC. Blink. Netby. BBS. Nej, men Hollywood är inte Hollywood sin storhetstid är över. Mm. Och det och du ser att de brukar alla resurserna sina på att pumpa ut dyre möckafilmer. Yeah. Stort det finns någon god någon Marvel filmerna är ganska bra liksom mm. men Star Wars det är kul att det kommer tillbaka igen för då kan vi i vart fall få något att samla oss runt som Och det ser ut som det blir väldigt bra i alla fall. Det är det gör det. Det är deilig att det liksom är jag har på något sätt inte kommit bort i något som helst skepsis annat än min egen. Mm. I värsta fall. Värsta fall så tror jag den filmen kan bli lite som by the numbers kanske. Ja. Det är liksom det värsta tillfället är att han checkar alla boxarna och säger han bra, men han är liksom inte han är inte den revolutionen som han kanske borde vara. Men JJ Abrams ligger under den största trusseln någon regissör kan leva med. Ja. Han har ju tråkigt sig allerede, han ska ju inte laga nästa. Nej, det var ju ganska tidigt han fick kontrakt på en film, men han har ju fått den trusseln att hvis detta här fejler så blir han kallt Jar Jar Abrams för resten av livet. Ja. Och en kvar man med respekt för sig själv får så att då ködder du det inte. Ja. Men jag tror också det är i ganska goda händer hvis man ska synse lite av på en måte tidigare Abrams verker och dra det lite ut av Star Trek-filmen till JJ Abrams. Han har ju gått on record och sa det att det var sån okej, jag kan inte regissera Star Wars, så då kan jag göra det här istället för och göra detta till min Star Wars på något sätt. Lite synd att han gjorde det för att han saboterade Star Wars. Men jag säger att det är dåligt, men det är inte Star Trek. Jättebra filmer, dödsbra actionfilmer, men Star Trek-filmer är det nog inte helt. Men igen där ser du liksom det, hvis du går och ser de filmerna så ser du att okej, hvis du hade haft Star Wars in i det här så hade det ju varit kjempekonge. Ja. Och det är ju det vi får nu. J.J. Abrams är den första Star Wars regissören eller första person som har jobbat med Star Wars på ett sånt nivå som har vuxit upp med det här som har en nostalgi för det från sin barndom och nu i sin professionella ålder kan eller så sent i hans karriär kan gå tillbaka och träcka från sin barndom kan han följde kan han tänkte när han faktiskt var och så denna filmen här i 1977. Nej, det de har spilt heavy på så det är väl säkert lite där han tar det fra. Så det är sån okej, vi spelar alla nostalgikortene, då drar vi alla samman in igen. Men det var han då som satte foten ner för han jag glömt namnet på han så regisserat Little Miss Sunshine som originalt skulle vara med. Jag glömde namnet på han. När hans originalt skulle vara medförfattare. Jag husker det. Men han ville kutta allt gammalt. Men då satte ju JJ foten ner. Och nej, vi måste ha en final ride. Vi måste ha ett callback, men man måste ha en connection, man måste ha en tillkoppling med det goda gamla. Yeah. Man måste ha en övergång. Greit, det är 30 år senare, men det måste vara ett eller annat som hänger samman. Du kanske bara kutta tråden. Jag tror det är därför att den här Old Republic-settingen aldrig har stått helt sån 100% för mig att det är liksom det allt är nytt. Så det är sån Det är kul nog liksom, men jag har aldrig brytt mig så mycket om Old Republic i närheten som jag bryr mig om Luke Skywalker och Leia och Han Solo liksom. Mm. Det blir allt blir bara kopier. Ja. De tre rollfigurerna där är de bästa. Ja. Rätt och slett. Stämmer. Ja, så du må ha de igen. Och du ser ju hur steg han har gått för att
faktisk få den old school følelsen igjen. Altså, mm. de bygger faktiske sett. De har bygd hele Millennium Falcon som et sammenhengende, sømløst sett. Altså, du kan gå inn opp rampa der og gå inn hvor som helst og ikke se noen sømmer. Mm. Nice. Alt screen accurate. Det så accurate heter. At Harrison Ford brakk beinet sitt I døra på han. Yes. altså, de har gått så langt til, altså, til og med sikkerhetsselene som de har I benken rundt det sjakkbrettet. Originalt for å få det til å se mer sci-fi ut, så tok de jo pakket inn sikkerhetsselen, eller setebeltet, I bobleplast. For det var fancy på den tiden. Det var så skikkelig sci-fi ut når du bobleplast. Ja, et eller annet sånn gjennomsiktig klart. Men det har de faktisk gjort nå også. De bruker bobleplast, faktisk bobleplast til å bare pakke inn det. Og de har gått med målebånd og bare fått til alt det her. Og de gikk jo på en smell I hermetegn og så at Millennium Falcon mellom episode 4 og 5 hadde en endring I størrelse. Cockpiten ikke, har ikke samme størrelse. Nei. Så de har gått til et sånn et nivå at jeg faktisk merker dette her, at det shit, vi noen centimeter av her. Han vel blitt større I Empire Strikes Back, blitt, så de kunne ja, ble større for filme mer inn I det. Ja. Mm. Men nå har det gjort det sånn at du kan gå rundt hele og filme. Altså folk kan gå fra cockpiten og til sjakkbrettet og ned og ut ramper, og du vil ikke ha, du kan gjøre alt det I et klipp. Altså uten å miste illusionen. Men en annen kul ting de har gjort med Millennium Falcon at, og sikkert andre skip også, at de har sånne hydrauliske plattformer, så de setter cockpitten opp, bare cockpitten da, og så det sånn green screen bak og sånn. Men det betyr at liksom, de kan få skuespillerne til å liksom, bevege seg sånn. I stedet for å få den klassiske Star Trek. Ja, de sånn. Det hjelper jo veldig. Ja. På, så det blir kult. Og det at de faktisk kan gå og sette albuen på et bord. De kan gå og løfte opp på denne saken som står på, I denne hylla og sette den over til en annen plass. Ja, men, altså, alt taktilt. Alt kan tas og føles på. Ta så gå til... Eller, gå, hvis dere... Episode 2. Ikke ta, for det første, ikke se den igjen. Men, men hvis dere ser den igjen. Ikke se den scenen med pære. Se den scenen der Anakin liksom skjærer opp I pære. Og så bruker han The Force til å sende pære over til Padme. Da. Men den pære ser ikke ekte ut. Ingenting der. Hvorfor har de laget en fake pære? Det en budsjetten går til. Galskap å gjøre det. Hvorfor? Og det ser så fake ut når Padme tar et bit av den, så det sånn... Mm. Ja, det var en god frukt som jeg ikke helt vet hva nå, men putter den inn etterpå. Men episode 2, det er den verste Star Wars-filmen. Ja. Kan vi være enige om det at episode 2 er den verste? Den ser ut som den filmet, den ser billig ut. CG'en har ikke holdt seg over hodet. Alle stormtrooperne CG, og de ser dårlige ut. Episode 3 så hadde teknologien kommet litt lenger så funket det litt bedre men, den har et par bra actionsekvenser men han har like mange dårlige sånn som den der samlebånd-greia den kommer ut av nowhere passer ikke inn en gang hva det for noe? Forventer nesten at de spiller Jackety Sex det hele tema Det liksom, men den lurte meg litt til å begynne med for den har mye kule ting I seg som, eller I hvert fall ting som du liksom Han bygger ut Star Wars-universet på en kul måte. Ja, det sånn. Du har mye kult. Du har Jango Fett. Du har klone... Ja, fabrikken. Du har all mystikken rundt det her. Veldig spennende. Ja. Men jeg synes hele episode 2, I hvert fall det jeg husker av episode 2, det jo et poeng. At den jeg husker nesten ingenting av hva som skjer for den, fordi den så forglemmelig. Den liksom... Hva er storyen? Nei, jeg husker ikke. Men det jeg husker av den mye av dette med Jango Fett og Clone Wars og sånt. Og da føles hele filmen ut som en sidequest. Ja. Ja. Som ikke har noen ting med main storyen å gjøre, egentlig. Mm. Så. Det jo hele den tidsepoken, og altså Anakin, Obi-Wan, Padme og hele gjengen der, har jo blitt så mye bedre fortalt I Clone Wars TV-serien hvor de får ut mye mer av det kameratskapet
med eller som begynte som en mentor læregutt grejer med Anakin Obi-Wan. Mm. Hvor det blir mer og mer en kompis, de partner, altså de er best buddies til slutt. På begynnelsen av episode 2, så skal vi plutselig kjøpe at de er sånne best kompiser. Så vi, men det, jeg kjøper det ikke, for at... Ja, de er fortsatt litt sånn ukjente der, men det er liksom mellom episode 2 og 3, det er da alt, all magien skjer, det er da hele Clone Wars-settingen skjer. Kvaliteten på skuespillet fra episode 2 til 3 er ganske mye større. Ja. De fikser en god del av problemene der. Men jeg synes at, nei, episode 2, altså, det er noe rart. Og det var den første de filmet digitalt. Men det var alt for tidlig å bruke digital video. Det er et eller annet mer enn som ikke ser riktig ut. Det ser for clean ut. Det er sånn der... Det mangler det som gjorde Star Wars til Star Wars. At alt... Se på den originale trilogien. Alt ser brukt ut. Alt det har grit, det har støv, det er litt shit på alt. Alt har dreistere skrammer på dørene og på våpen og på alle kjøretøy. Alt er innlevd. Mm. Du ser på Millennium Falcon, du ser at her har folk har brukt dette skipet her og flytt rundt her i årevis. Mm. Det her er ikke bare et skip, det er et hjem. Altså det er detaljer overalt, personlige detaljer. Det er ikke bare et skip som får utdelt og bare her. Ja. Dette her er et transportmiddel. Det var jo noe Star Wars introduserte, var det der med brukte ting i verdensrommet. Mm. I stedet for all science fiction før Star Wars, var sånn der, alt var sånn... Alt er veldig sånn polert. Fine linjer og glatt og sånn. Mm. Det som det gjør er jo at det gir jo en forhistorie. Mm. Det er sånn at du har bare hoppet inn på et punkt her, men dette her er karakterer som har levd og holdt på, og dette er, som du sier, skip som på en måte har vært... I bruk en god stund. Mm. Så det på en måte verden føles mye mer sånn levd inn at det ikke bare er ett stykke av historien du... Millennium Falcon holder på å falle fra hverandre. Mm. Ja. Det var gammel allerede når han vant den av Lando i et spill med Sabacc, ikke sant? Det her var... Det er ikke bare gammelt, men det er eldgammelt. Altså, skipene de flyr, altså de kommenterer hele tiden med altså X-Wings og Y-Wings og A-Wings og alle skipene som de har. Det er gamle greier. Det er, sånn, det er akkurat som hvis noen skulle ha dratt ut i sånn andre verdenskrig tanks og sånt nå, og fly og sånt. Det er gamle drittgreier. Men det er jo imperiet som styrer. Alt det nye. Det nye med TIE Fighters og de nye shuttle-skipene som ser relativt clean ut, som har et mer smooth design. Du har sett de nye Star Destroyeren i episode 7. Du ser det så vidt i ene teaseren. Ja, så vidt sett det i den ene teaseren jeg har sett. Ja. Jeg har sett et leketøy som er liksom en modell av den Star Destroyeren. Kult. Nice. De er kule. Stilig. Skikkelig sleek, fet Star Destroyer. Og de er mye mer sånn, de er litt sånn mer kompakte. De er ikke så høye. Mm. Litt sånn som Super Star Destroyer. Ja, de er litt sånn som det. De er sykt kule. Og så har de nye TIE Fighter også. Mm. Med sånne hvite paneler på. Mm. Og X-Wings med nye fargekombos. Og... Ja, de er sikkert nye. De har nye motorer. Og... Ja. Ja, det er jo... Stilig. Det er jo T-70 X-Wings, ikke T-65 X-Wings som de fløy tidligere. Ok, jeg tar det på ord for det, Stian. Men, Incom, T-65 og T-70. Hva er favorittskipet til alle da? X-Wing, tror jeg. Nei, B-Wing. B-Wing. For meg så er det... Mm-hmm. Vi har en B-Wing. Det er X-Wingen, men det er egentlig Super Star Destroyeren. Men det er rett og slett bare fordi favorittscenen min i hele Star Wars. Det er ikke en scene engang, det er bare et øyeblikk. Men det er i Empire Strikes Back. Første gang du ser Super Star Destroyeren. Når du har en close-up av den vanlige Star Destroyeren, og så bare kommer det en skygge. Ja. Og så bare sånn, what is this? Og så er det også første gangen vi hører... Imperial March er jo i den sekvensen. Stemmer det. Så kommer denne skyggen, og så plutselig... Og det er ikke noe innledende, det er bare plutselig så går det til en wide shot, som bare bam! Her er dette skipet, liksom. Det er ingenting med de effektene som ikke ser bra ut. Ser helt kongen. Fremdeles. Helt perfekt. For det som er litt av backstoryen til hvorfor jeg synes den er så kul, er at
den bygger videre på det som var wow-momentet I A New Hope, som helt I starten av filmen, når Tantive 4 kjører av gårde, og så tenker du, wow, spaceship, og så plutselig så kommer Star Destroyeren, som bare går og går og går og går og går og går, og så det kjempestort, og da når du sitter med inntrykk at Star Destroyeren, det liksom det største skipet, så kommer Super Star Destroyeren og bare knuser den myten, og det hele, hver gang jeg ser den, det øyeblikket, så får jeg gåshud, og det fantastisk. There's always a bigger fish. Ja, yeah. True. Jeg liker TIE Interceptors. Mm. Ja, de kule. Ja. Jeg synes alle TIE Fighter, TIE Bombers og sånt, det kule. Ja, det det. Det en kul original design. Ja. Men jeg liker X, alle liker jo X-Wing da, selvfølgelig. Ja. Mm. Den jo Falcon, tror jeg, din favoritt. Ja. Ja, jeg liker den. Og Slave 1. Ja, Slave 1, ja. Det et veldig kult skip, ja. Og Millennium Falcon er eneste jeg egentlig kan navnet på, så... Slave 1 Boba Fett sitt. Ok, han også kul, han fett. Ja. Jeg håper det at I den nye canon så håper jeg Boba Fett død. Boba Fett den mest overhypet Star Wars. Jeg likte ikke at de gjenopplivet han. Han falt ned I det der hullet, og da døde han. Hvor tid var det de gjenopplivet han? Dark Empire. Ja, det var han kravlet ut derfra. Han bare, Dark Empire en sånn tegneserie. Ja, det var... Tis but a scratch. Ja, ja. Tis but a scratch. Ja, the pit of... Hva det heter nå? Sarlacc pit fant ikke Mandalorian armor. Det har et navn nå. Den pitten har et navn nå. Det han på å si Carcoon. Carcoon, eller? Carcoon, ja. Sarlacc pit of Carcoon, eller? Og der døde han. Boba Fett død. Han det. Det 30 år senere, han en bandjenter. Ja. Men han døde seg pingle. Boba, og død forblir han. Karakteren Boba Fett er forever, hvis man har sett Robot Chicken-parodiene på Star Wars, det gjør Boba Fett litt sånn semi-kul igjen, men annet enn det så det, jeg synes Boba Fett har et litt for godt rykte på seg til å være, han har 3-4 linjer med dialog, yeah. Og utifra det så har han blitt, sånn sett det ganske imponerende, men har, igjen, det en karakter som har lite grunn å basere seg på. Han heter egentlig Robert Fett, den fulle navnet hans. Men hør Jeremy Bullock, som spilte Boba Fett, hør han snakke om hans innlevelse, og det lille han, eller alt det han gjorde med så liten screen time han fikk. Han er jo fortsatt, han er jo fast inventar på alt av sånne, og han elsker jo denne rollefiguren. Jeg har autografen hans. Det var en venn av meg som bare uoppfordret skaffet det til meg. Nice. Han var jo på Comic-Con når vi var der. Det var han også, så jeg har sett han selv også. Ja. Og Kenny Baker har jeg sett. Kenny Baker har nesten kjørt meg ned I fylla. Han kjørte en motorisert rullestol og var god I gassen. Han ikke sånn som så kjørte og lagte sånn lyder mens han kjørte gjennom Convention Centeret. Så var sent på siste dagene, da var han, hadde han ikke flere avtaler sikkert. Han to handlere som bare, det her Kenny, han Don't mind him. Han så ikke helt frisk ut når vi så han I London. Han ikke helt frisk. Det kommer av hans fysiske tilstand, medfødte tilstand. Ja, ja, ja. Han jo dverg. Han dverg, og han har ikke... Altså, du ser... Det har jo med at det en sånn leddgikt-type greie. Ja, ja. Nei, fingrene trekker seg sammen, og han går egentlig bare med sånn halvveis knytt never. Han skulle signere, jeg så når han signerte ting, han så ikke frisk ut. Men det jo kult at han enda kommer seg ut, og det jo tydelig at han liker det. Det dette de lever av nå, de gode gamle. Altså. Ja. Men Anthony Daniels, han kunne vi sikkert fått hit hvis vi bare spurte han. Bare. Ja. Anthony Daniels med. Han eier ingen skam når det gjelder det. Han hadde bare, liksom, så lenge han får noe mat eller noe, så kommer han. Ja. Men han virker som en ordentlig koselig type. Så jeg har jo møtt han, så han er en veldig koselig type. Og...
Ja, han sånn veldig britisk og super PRK. Og han er veldig eksentrisk også. Det veldig kult igjen i den Empire of Dreams dokumentaren så snakker han om hvordan han liksom bestemte seg for å ta rollen som C-3PO. Og snakker veldig sånn der veldig eksentrisk om et sånt der han så et sånt concept art bilde. Hvor han bare så C-3PO, og det var sånn, he spoke to me, og så var det sånn der, det var en connection da, når han så dette bildet, og bare sånn, denne karakteren. Hyperbol eksisterer ikke i hans bok. Den opprinnelige ideen til George Lucas for C-3PO var at han skulle høres ut som en brukt bilseller. Ja, ja. Og det klarer jeg ikke helt å se for meg. Nei, jeg klarer faktisk å se det for meg, jeg. Det er den der, jeg tror det har med den der dystete bilbesettelsen som George Lucas har. Ja. Alt skal ha med motorer og biler å gjøre, sånn. Men uansett, jeg er glad for at han ikke gjorde det. Ja. Det hadde vært dårlig. Ja. Det var bra at Anthony Daniels fikk komme inn og han er jo skapt for den karakteren. Han drev jo med en del sånn teater og mimeskuespill og sånne ting, så det er jo derfor han på en måte klarer å gi den karakteren så mye emotions selv om vi ikke ser noen ting kan du si det samme om stemmeskuespilleren til R2-D2? Ja, Ben Burtt skal jo ha kredit for veldig mye av alt i Star Wars han er jo en legende han er en fyr som bare er så vanvittig interessant å bare høre han bare snakke om hvordan han har funnet opp alle disse lydene, hvordan han har funnet opp den ikoniske lysabel-lyden og lasergevær-lyden. Lasergeværene var forover at han gikk rundt i ørkenen og bare tok opp lyder, så fant de sånn svære sånn strømmaster som er hung opp med, som er støtt opp av wire. Så fant de bare masse sånn metallgreier, så de begynte å slå på disse wirene, så hadde det en sånn kul sånn pju-lyd. Men den lyden som endte opp med å faktisk bli de ikoniske laserlydene er gifteringen hans. Han slo med gifteringen på en veier ute i ørkenen. Og det var sånn, det her var perfekt. Ja, han er et ordentlig kul type. De lydene er jo legendariske, og det var egentlig veldig bra at de brukte så mye tid på å lage nye lyder for science fiction før det bruker de samme liksom, biblioteket av lyder. Hvis du hører på eldre science fiction filmer så høres det ut som Hanna-Barbera tegnefilmer. Yeah. Samme goddamn lydene som du hører i Flintstones og Jetsons og sånn. Ben Burtt er jo alltid fast inventar på Celebrations og snakker alltid om en film eller et konsept eller et eller annet. Fyren kan jo snakke i flere timer om hvordan han fant opp en lyd og det er du sitter sånn med å bare holde deg i stolen i alle timene han snakker, for det er så interessant, og det er med en sånn en passion og innlevelse, og han lever jo for å lage rare lyder. Men han hadde for mye innflytelse på episode 1, 2 og 3, for George Lucas plasserte liksom for mye, altså episode 2 er det jo han som har klippet også. Ja. Og han, etter min mening, maltrakterte musikken til John Williams i den filmen der. Den henger ikke sammen på grunn av all den klippingen han gjorde. Og du kan jo si at det er George Lucas sin feil til syvende og sist da. Men det er derfor det er så bra nå at John Williams har fått på episode 7. Han er jo 82 år gammel, men han gjør det jo for det. Han er jo egentlig pensjonert sånn, utenom Star Wars da. For han er jo gammel. Pluss at Hollywood har på en måte sluttet, og det er ikke så mye etterspørsel etter den type musikk lenger. Og det er faktisk helt sant at det er ikke så trist som det er, så er det sånne produsenter, de tror at det er folk vil ikke ha sånn musikk, liksom. Nei. Jeg tror ikke det er sant, men det er det Hollywood-produsenter tror. Men han har fått 3 måneder til sammen på å lage musikken til Star Wars, og det 3 ganger det som jeg regner for å være mye å ha. En måned jeg regner for å være god tid, liksom. Så han har fått 3 måneder på seg, og så har de gjort det over 3-4 sånne opptakssessions da i Los Angeles. Ikke i London denne gangen, for det var mest praktisk å gjøre det i Los Angeles. Og det er ikke egentlig fordi han er for gammel til å reise eller noe, det er bare fordi at J.J. Abrams er der og sånn. Mest praktisk å gjøre det der. Men han har fått masse tid på den musikken. Og endelig tid til å ta sånn pickups. Ja, ja, så hvis det skjer endringer i klippinga i filmen, så kan han lage musikken på nytt. For at du kan ikke rushe den typen kunst, så det der. Det blir ikke bra. Så det, jeg tror at du ikke kan få et like bra resultat
med att komponera på en datamaskin som du får med att bruka blyant och papper och piano. Jag tror där kan du objektivt säga si att den analoga metoden är den bästa. Därför så gläder jag mig väldigt till musiken i episode 7. Ja. Det blir spännande att se hur det blir. Vi kan ju självklart sitta här i timmesvis och snacka om Star Wars. Det har skett de tidigare specialerna våra har gått länge. Nu har vi gått lite on overtime så det har vi. Sorry. Tänker kanske att vi ska sätta en streck, men tusen tack för alla som kom hit idag som gider och hör på oss. Check ut Rad Crew vidare på radcrew.net, Rad Crew på Facebook, Rad Crew på Twitter. Hvis dere vil da. Ja, hvis dere vil. Sjekk ut de andre podcastene våre hvor vi snakker om spill og litt forskjellig. Ja, og ta og følg med videre på Red Crew Neon. Det som vi har snakket om her, hvis dere har forferdelig lyst til å høre på det på nytt igjen, så kommer det til å bli lagt ut på nettsiden. Ja, forhåpentligvis. Ja, forhåpentligvis. Hvis alt har gått bra med opptaket her, så kommer det ut. Annet enn det, så er det masse annet gøy på radcrew.net. Og ja, tusen takk igjen for at, takk for oss. May the force be with you.